litt fin. Det kom med en kar. Hva ønsker jeg for? Ja, høyt opp i systemet i Forsvaret. Jeg har sett her og dunket hodet i murveggen for tida. Prøv å komme meg ut av det. Jeg er nå tilbake her. Jeg har noe alt da, vet du, så det er ganske greit, og mer skal jeg bli, så jeg måtte jo tenke på penger selv, dere. Hyla og skreik og var forbannet til dette. Ja, hva heter det luksushora? Hun Selina Middelfart og ko sammen med han... Hva er navnet på han fissen der, da? Han med jødenesen. Han... jeg har noe, hva er han... Det var Sonja som fikk seg det, operert seg jødenes, det var ikke det da. Ja, nok om det. Det var... hva heter det forsikring? Storebrann, ja. Så vi fikk ordnet forsikring på guttene, så hadde råd til å betale, så jeg var jævla glad for det. Jeg fikk livsforsikring. Slo som faen, altså. Hvis det ordnet seg. Hva ønsker jeg alle, fikk jeg til svar. Nei, container med Southern Comfort og Northern Comfort og russisk konjak. Daler med en fallskjerm på plena mi og en kubaner. Flydd inn fra Cuba. Ja, kubanerne kom, men jeg ser ikke noe til skjenken ennå. Satt og røyka på røykerommet på post 6-3 kubanere i jul der. Gave. Ja, NATO som feiret litt. Det var i Vasan Gaddafi for sin kos det.